Jeg digger hvor luksuriøs bilen min ser ut, min Oslot. Fy faen. Jeg digger hvor nice min... Jeg ligger langt bak, ass. Du ligger der foran, jeg kan se deg. Du ligger der foran. Jeg ligger der foran. Så elsker jeg det at den der spoileren bare går opp. Ja, det gjør min også. Jeg digger det. Det er så ekte nice. Og det jeg elsker, men det matcher liksom resten av bilen, fordi den er sånn svart på yttersida, og så er den oransje i midten. Nice. Min er sånn her sjokoladebrun og hvit, you know, bad man ting. Kanskje jeg skal ta metallic lakk på den? Metallic brun. Eller så hadde vi ikke. I think you should keep it like how it is, you know. Nei, vent da, jeg tror jeg har jo sånn der. Shit. Hey, Ol. Jeg er helt kølesvart, til og med gjerne på når jeg er skydyver. Hey, you came forth me. If we crash, I'm gonna be fucking pissed. Yes. Er det sånn at du snur hodet du også når du fly? Ja. Det er liksom bare nære. Yes. Oh my god! Noen krasjet. Du krasjet ikke, du? Nei. Ok. Hvorfor er det røyk rundt deg? Liksom sånn nære transforming-røyk. Ja, det er sånn oransje transforminger gikk rundt deg. Det var det hele tiden. Lol. Ja, men det skjer med meg noen ganger nå når andre forandrer, liksom. Ja, brunt fly, jo. Fucking hell, det her er scary. Nei. Car time. Du har bæsje brunt fly. No, it's chocolate. Jeg er sjokoladebrun voltik bil, jo. Bare løv dem bæsjbrun. Yes, bæsjbrun is my favorite cooler. Come on, Ol. Let's go. I don't know. We are just very, very far ahead. We're not very, very, but we are far ahead. Oh, no, where is this? No! Oh. No. The Inferno plane. Yes. Vent litt. Blir vi sånn der jævla... Hvordan tok du meg så hardt igjen? I don't know. Catch up. Fly under me. Eller no. Oh, that smooth overtake though. Oh shit, look at this bullshit. Nei. Fuck me, like, this is not going well. Nei, jeg kommer til å gå så drit. Åh, ikke krasje meg! Det er verre med meg da, for jeg ligger liksom på første. Det er verre med alle. Ja, egentlig, det er ille med alle. Nei, det er enda en, nei. Åh, yes, yes! Nei, jeg er ferdig, nei, yes! First lap. Same. Ok, tredjeplassen er ikke så veldig langt vekk. Langt bak. Er du på fjerde? Hva? Langt bak? Langt bak oss? Hva? Nei, jeg skal ikke endre fargen. Det er sånn der... Det er sånn to farger igjen i finne varer min. Du har røyk for meg også, du vet det. Hvis jeg ser bakover, så er det røyk. Ah, jeg har på hjelm i bilen! Første gang ever. Liksom. Take my swag. Or something. Ah! Jeg spoler feil vei. Fordi jeg... tror ikke. Faen, kom igjen. Kan jeg gå litt lenger forover? Kom an. Ok, jeg må ta ut parachute. Fuck. Nei. Yes! Nå kommer jeg langt bak. Det er best hvis du ikke tar ut parachute. Nei, tredje plass. Ja, but I got cracked, you know. Nå ligger jeg nesten på fjerde. Det er deg, jo. It's me, though. It is you, though. Is it? Oh, yeah, boy. I like the aviator. It's nice. Yes.
It's very turnable. Jeg er ganske lett på kontrollet. Kontrolle faktisk, kontrollere. Du ligger heftig langt foran. Eller ligger du på andre fortsatt? Nei, tredje. Ah, stemmer. Du ble litt køkt. Yes. Stemmer det. Åh, bollocks. Åh, bollocks. Fem overtakes. Tydeligvis, jeg vet ikke hvem jeg tok Armin, igjen, men... Armin 85 Mo committed suicide. I wonder why. Oh, and I maybe see he did not Cyber, like life. Cyber DX31 also committed suicide. I am back on the inferno plane, no. Jesus Christ, you are quick. I am fast as fuck. Ja, jeg er der, nå er jeg der. Jeg ligger på andre igjen. På inferno plane. You know, I'm fast as fuck, boy. I know you're... Det var et rødt fly som bare faller nedover og... Den... Åh... Jeg hater når jeg begynner å miste kontroll på flyet, så bare han blir sånn stresset bare... Oh no! Oh, there is plane after me! Everyone's after me! Jeg ser George tweeter, open lobby. Fuck. Ja. For jeg så Simo online. Zim. Åh, nå er jeg faktisk mulig til å joine. Åh, fuck off da. Can you stop pulling ahead, fam? Please. First, please. Damn it, fam, that was quick. Please don't be catched up. Alright, good. I got second. Oh no. Neon Mountain, best map in the game. Very drink pisswasser. Sier du det på norsk, så får du ikke bra responser. Nei. Det er tissevann. Tissevann. Pee water. Yes, jeg kan se deg. I just flew to the first. Same. Oi. He flew to the first. Oh, they crashed in the wall. Oh no, oh no! What? Så han døde for det hele? Ja. Herregud, kan folk slutte å crashe inn i meg? No. Continue with that. Legger på 9 igjen. Åh, helvete, Stevie. Faen, han trodde han ble slengt, altså. Can I get a swag from someone? Hey, guy. Hey, Jesper, you give me a swag, don't you? I'm in first. That went quick. Oh, hey, old. Oh no. I missed the fucking plane thing. Nei. Så liksom... Noen dytter meg! Nei, jeg ligger med Gordon Ramsay, hva kan du? Ja, vel, jeg køkt. Det er Neon Mountain, det retteste spillet. Men den svinger jo til venstre inne i tuben, du. Dette er sånn bubble. Kødder du, jeg ble køkt. Nå tror jeg jeg ligger bak deg. Hvilken plass ligger du på? 20. Åh, da ligger jeg ikke bak deg. Er det deg? Jeg ligger på 4. Ok, det er det ikke det. Jeg er liksom på jetskis nå. Og duden tok en spin med flyet, og så fløy ned fra tunnelen. Åh nei, jetski, faen. Hvorfor snudde den seg til siden? Why? Hater jetski. Du vet det er en bra dag når du ligger bak Umikadu. Er det ikke Dumikadu? Men det for han? Nei, jeg tror ikke det er en D, det er jo nulltall, tror jeg. Egentlig så... Siruk! Åja, det er det. Det så ut som en D i sted. Eller så er det Siru, Kamid. Siru. Mikadu. Siru, Mikadu. Mikad. Hei, det var jo på nyhånda vi spilte med Potato Computer. Ja. Mr. Potato Computer. Never forget, liksom. Will never be forgotten. Potato.
kunne unk. Eller, Umik, har du fucka litt opp? Oh no, I am on plane session igjen. Hvilke plass du på? Fjerde. På femte. Nei! Shit, upside down. I am upside down. Need to turn around again. What happened? Are you behind me now? Hvilken plass du på? Fjerde. Da ligger jeg igjen bak. Oh shit. I love Neon Mountain so much. It's... Det har egentlig ikke vært så ille nå, uten noen jetski. Flydelen er bare helt fucka her da. It's okay. I managed pretty good... goodly. Bike! You flew a bit to the left, I mean right, yes? Yes. I flew to the heavens. To the heavens. To the heavens. Heaven. Oh yes, jeg ble ikke køkt av svingen der igjen. Som jeg ble sist. Og der ble jeg tatt inn alle sammen. Det var en litt nice landing. Holy shit. Kan jeg komme bak dere nå, så kan jeg bare... Jeg ser ikke en dritt foran duden har røyk! Nei, jeg vet ikke hvor jeg kjører. Fem. Jeg kan ikke se noe. Nei! Er det mulig, Rockstar? Yes. Yes. Oh my god. Hvilken plass ligger du på nå? Fjerde. Kan de fikse sånn at man faktisk kan... At røyken forsvinner? For jeg kunne ikke se noen ting. Den har fortsatt røyk for meg. Han på første... Ja, faen, jeg gleder å kjøre ut for meg. Åh! Det er en heftig by. Han, jeg kunne ha kommet på første, ja, men nei da. Sjette plass. Hehe. Morsomt. Fuck you, Rockstar. Play the game. Always on the Rockstar. Yes. Especially when they do not remove the rake. Faen, det var irriterende.